I Norge har vi ett urfolk. Det den samiske befolkningen, og i dag det samefolkets dag. Gratulerer med dagen til alle sammen og til oss alle sammen. Helse Nord har et særskilt ansvar for spesialisthelsetjenester til den samiske befolkningen, og det prioriterer vi høyt. Vi vet at samiske pasienter kan møte utfordringer i møte med helsetjenesten på grunn av mangelfull kunnskap om samisk språk og kultur. Derfor vi svært fornøyde nå med at alle våre helseforetak har satt i gang kompetanseutviklingstiltak nettopp i forhold til språk og kultur. I Helse Nord ser vi at vi skal bidra til likeverdige helsetjenester for den samiske befolkningen i årene som kommer. Det skal vi få til gjennom godt lagspill, engasjement og kunnskap og tjenesteutvikling. Med ønske om en flott dag fra oss i Helse Nord. Lishko Beivin. Vorbe Beivin. Lerka Biene. Takk.